skal vi bytte stabilisatorstaget og stabilisatorforinga, eller stagforinga. Og stabilisatorstaget, det jo her. Det ser høvelig crispy ut. Så jeg spent på om jeg får det av, uten å skjære det. Foringa her ser ikke så aller gæren ut. Men det kan også være den som er årsaken til den bankinga, den bankelyden. Det vel ikke noe annet å gjøre enn å bare hive seg til. Her har vi se. Bruker vi en 14 mm innerst for å holde at ikke akslingen går rundt. Og så en 17 mm ytterst. Ja, den satt ikke så hakkegærent. Og det her er jo slik at man må holde dem igjen slik at akslingen ikke går rundt. Altså der som mutter gjenger innpå. Det kan være painlig altså å få ut. Kjenner han begynner å gå trekt, så skal jeg bare ta han litt i retur. Og så skal vi finne litt god spray og spraye på, så at han får litt smorning. Han 56. Fant ikke jeg god spray. Så der går altså hele greia rundt inn i. Kjempemess. Må den kuttes ut. Ta ned det kanskje. Kommer her og så finner ut at han skal gå rundt. Kvinner jo av hvor han henter med muttertrekkeren. Kjenner han begynner å gå trekk, den har. Tror han blir smelt av den har. Litt lettere. Ja, vi kan ikke gjøre noe annet enn å bare kutte den. Jeg kjøpte denne dremmeren her. Det var i forbindelse med første endeleddene jeg bytte på en bil. Det var rust av greier. Call me the Joker, call me the fool. When she calls, I always see her lose my cool. Baby, I'm just a mouth to your flame. And don't you know that loving you is a train wreck waiting to happen? Oh, yeah, I'm listening. Skrubb, og skal vi ha på litt fluid film. Yeah.
Og det som er litt artig med sånne her deler, spesielt når det er noe uoriginale deler, det er det at de har ikke samme mutterstørrelse og sånt som originalt. Eida. På de som stod på her, og nå skal ikke jeg si at det var originale, men de ser noe pinet det originale ut. Så var det 14 og 17. Og her er det 15. På begge. Nope! Her er noe løyre til dere. Det er 15 og 17. Ikke 15 og 15. Som jeg har prestert å si. Jeg skal ta børste av litt av de her boltene bakom her, og så spraye litt fluid for dem på. Og få litt smoothing på dem, for de gikk noe tregt. Noe helt annet. Så har jeg bolten litt, litt ut og så litt inn. For den skal opp litt igjen da. Så det er mindre sjanse for at den knekker. Det var crispy. Det var noe romslig. Det var bra forskjell. Jeg tror nok denne kan være den som årsak til bankelyden. Så har vi på litt silikonspray her på. Den blir litt lettere på. Og så har vi litt inn i. Sånn. Inni her så har vi peiser vi på med litt fluid. Vi har dusjet godt. Jeg vet ikke, har han rett vei. Det er samme prosedyre på andre siden, så det er jo ikke noe jeg orsker å filme. Så når jeg har fått byttet der, så tar vi en testtur for å høre om jeg har blitt kvitt den bankelyden. Den her var ganske romslig. Så, ja.
Det er nok mulig at det var den som var årsaken. Men det vet vi ikke ennå. Sånn, da var det byttet der. Da var det byttet der. Så nå får vi håpe han ikke banker mer. Haha, det blir stilt. Ingen mer bankelyd. Vi kjører en testrunde. Han fremdeles hører litt banking. Jeps, da var de byttet. Stabstagfôringer og stabstagene. Trengte vi å bytte stabstagene? Kanskje ikke. Men de var veldig crusty, så jeg synes det var greit å bare få dem byttet. Stabstagfôringen var temmelig romslig, så jeg tror kanskje den var årsaken til den bankelyden vi hørte der. Men det kan også være stabstagene, for lyden var litt sånn metallisk. Så det var akkurat sånn metall mot metall, men man vet jo aldri. Men nå er det i hvert fall byttet. Men nå skal jeg gå og ta meg en is. Jeg skal ha meg en Munkholm. Jeg skal kose meg litt i sånn passelig solskjenn. Og så får vi ses i en annen video. Takk for at du så på.